Da fikk man liksom en betong inn i sanden, synes jeg. God dag, god dag. Jeg heter Martin Brønnsen. Jeg jobber i Naturvernforbundet, og jeg ser de som skal veie oss gjennom dagen her. Det et veldig spennende program fra nå og frem til klokka 11. Vi har en rekke fine presentasjoner fra dyktige fagfolk, og så skal vi også ha en spennende liten bolk til slutt, hvor dere kommer spørsmål til innledere. Vi tar derfor ikke noen spørsmål underveis, for vi har et spesielt program. Hvis dere har gode spørsmål, så noterer dere ned, så tar vi dem med til slutt. I første gang så har vi lyst til å bare si kort at hvis det skulle skje noe, så er det rømningsveia der og der bak. Det er også et varefri nettverk her, hvis dere skal bruke det. Og der er da passordet FURU-panel, med småbokstaver. Da har jeg først lyst til å ønske velkommen til Marit Hovig, som er da fra Norske Landskapsarkitekters Forening, som da er vår, en av våre arrangører, sammen med Naturvernforbundet, som da kan si noen veldig lovte ord til forsamlingen. Ja. Takk for det. Takk for det. Velkommen hit til Arkitektenes hus. Alle sammen, dere som er her, og dere som deltar på streaming. Mitt navn Marit Hovig, daglig leder i Norske Landskapsarkitekters Forening. Vi har 1000 medlemmer i NLA, 750 webinærer, 250 studentmedlemmer. Vi feiret 90-årsjubileum i fjor med en stor verdenskongress med 1500 deltakere. Så vi ble stiftet i 1929. I den forbindelsen så utgav vi også en jubileumsbok, nå bare viser dere henne. Som her. Fem fortellinger om landskap. Den vil flere få bekjennskap med i løpet av dagen. Vi er veldig glad for at Naturvernforbundet tok kontakt med NLA og inviterte oss til å samarbeide om dette seminaret. Det var Janne Gilgren som gjorde det i Naturvernforbundet. Hun er dessverre ligger hjemme i sengen med influensa, men hun har veldig mange andre gode hjelpere som var med her i går kveld. Og nå tenkte jeg å gi ordet til generalsekretæren, Marne Eismark, som skal si litt mer. Velkommen. Tusen takk, og tusen takk for at vi kan være her i disse flotte lokalene. Naturvernforbundet er Norges største natur- og miljøvernorganisasjon. Vi har nå rundet 31 000 medlemmer. I fjor så hadde vi en medlemsvekst på 23%. Så vi opplever jo at klimasaken, bevaring av natur og ikke minst plast, er temaer som engasjerer folk. Naturvernforbundet har fylkes- og lokallag over hele landet. Vi har rundt 100 lag, og har jo da veldig god kontakt med barnehager, skoler, skolefritidsordninger, idrettslag, og vi har mange medlemmer og aktive og tillitsvalgte som er veldig engasjert i dette med uteområder. Vi har de siste årene hatt et veldig godt samarbeid med Private Barnehagers Landsforbund. Vi jobber også med Velgernes Landsforbund om dette med naturlige og miljøvennlige uteområder. Og nå i november så hadde vi møte i Naturvernforbundets landsstyre. Da vedtok vi faktisk en uttalelse om dette med falldekke og uteområder. Og det vårt landsstyre har sagt er jo at vi er bekymret for den økte bruken av kunstig materiale på uteområder, og særlig der hvor barn og unge leker og tilbringer mye av fritiden sin. At vi ønsker å snu utviklingen, og at vi reagerer på at reguleringene er veldig svake. Så de, man ser på de tiltakene som vi ønsker oss. Vi husker vi er en miljøorganisasjon, så vi prøver å være ambisiøse og gå litt foran på hva vi ber om.
men vi ønsker oss jo et forbud mot bruk av løst plastmateriale, sånn som disse her plastpelletsene på kunstgressbaner. Vi ønsker at det er mye strengere miljøkrav når for eksempel kommunene gir tilskudd til bygging av idrettsbaner og så videre. Vi mener at det må være et krav om at alle typer anlegg har ansvarlig avfallshåndtering. Det har dessverre vært noen tilfeller i løpet av de siste årene hvor gammelt plastdekke både graves ned og dumpes uten at det tas på ordentlig måte. Og vi skal lære litt i dag om hva dette inneholder av miljøgifter. Vi ønsker også at regelverket snus, slik at det bare unntaksvis åpnes opp og gis tillatelse til å bruke kunstig materiale på uteområder. Og ikke minst mer forskning på hvilke effekter dette har, både på natur, men også på barn og ungdoms helse. Så jeg ser veldig fram til dagen i dag. Vi har vært heldige å få mye gode foredragsholdere, så jeg tror hver og en av oss kommer til å lære en god del. Og så blir det tid til diskusjon og spørsmål. Og dette er et typisk eksempel på en miljøutfordring som vi først nå oppdager at er en miljøutfordring, og hvor det er en eksplosiv vekst i bruken av plastmaterialet, og hvor vi nå på en måte er i diskusjonsfase med hva gjør vi, hva skal vi løse det. Så hjertelig velkommen, og vi gleder oss til denne dagen. Ja, da skal vi komme oss videre i programmet. Først så har vi en bolk som handler om barn, natur og bevegelse. Så skal vi høre om barns uteområder og arealbruk, før vi skal over på miljøgifter og forurensning. Deretter tar vi 10 minutter pause, før vi skal begynne med farmedekla, kvalitet og rammer. Og så på slutten skal vi snakke om gummidekke, granulat, resirkulering til problemet. Og vi skal snakke om universell utfordring, før vi går over til spørsmål. Så først ut så har vi Merete Lund Fasting fra Universitetet i Agder, som skal ta oss gjennom det her om barn, natur og bevegelse. Takk for det, Tur. Stanga du trollet? Ja. Oi. Da må jeg være trollet, Kjetil. Ja. Da må du være bare bak tre, tenkte jeg til. Så må du være bak tre her. Ja. Som rekker boken Bruse. Jeg heter Merete Lund Fasting, jobber på Universitetet i Agder, og skal nå prate om barns uteleik. For 2 år siden så kom det en film på det norske kinoet som heter Barndom. Det var Margrethe Olin som var regissør, og jeg tenker at alle oss er opptatt av barndom. Hva heter barndom er ungefær? Og jeg har forsket på barns leik i mange år nå, og det som de har vist meg, da, både barnehage og barn og skoleunge,
er jo at det liker gjerne godt å leke i natur. Så det tenkte jeg skulle si litt mer om. I doktorgradsarbeidet mitt så var jeg sammen med 10-åringer. Jeg var sammen med dem i skolegang, jeg var sammen med dem i skogen med klasser, og jeg syklet hjemme sammen med dem, og var sammen med dem i deres lekeområder rundt huset. Og etter å være sammen med dem en høst, så fikk jeg et svar på hva som var deres beste lekested. Det var skrenter, trær, eller tre, og skogholt. Så har jeg vært sammen med unge i barnehagen. Jeg skal vise litt bilder fra de barnehagene jeg har observert. Og det er dømme for termomisjon. Det er at det er kreativitet og fantasi er sentralt i dømmers leik. Det er veldig sentralt med bevegelsesklede. Og ofte så er leiken både inneholder ofte både bevegelse og fantasi samtidig. Unger er akkurat som oss noe så forskjellige når de har fantasi, men noen av dem har mye kreativitet og fantasi i leiken sin. Så er unger, nesten uansett alder ut fra det jeg har sett, som er mine studenter, veldig uttatt av gjemmeplasser. Jeg synes de er kvaliteter ved stedet. Og dyr og planter gir en ekstra dimensjon. Jeg er uttatt av atmosfære på stedet. Og skrev en bok om barns uteleik for 2 år siden. Det var egentlig mest for å gi de som er flinke, de som er opptatt av det her som vi er opptatt av, barn og bevegelse, gi dem på en måte et redskap til å stå på videre for det her med barn og lek. Utendørs. Så ble det spurt om å komme hit, og det var jo spennende. Så ser vi det bildet her, ikke sant? Og så tenker vi oss, ja. For noen år siden, kanskje 5 år siden, ble jeg spurt om å komme til Kristiansand og holde et innlegg på en konferanse for landskapsarkitekter. Det var noe skilden var helt nytt, kanskje 5 år siden. Og det var rundt 250 landskapsarkitekter og noen danskere, og det, jeg kjente det var så rart. Det virket som at alle som var der uten noe med, var enige om at de også må ha universell utforming. Og når jeg tenkte at vi skulle tilrettelage stier i nærheten til en by eller bygd, så tenker jeg på ikke bare universell utforming. Smale stier gir jo balansetrening og helt andre opplevelser. Så det er jo noe til det jeg jobber mot, er jo at det skal bli alt for mye universellt utformet. Fordi hvem er dette her for? Er det for de voksne at det skal være ryddig og foreldre skal slippe å vaske de klærne? Fordi at kall er gjemmeplassene her, kall er dyr og planter, og kall er kreativitet og fantasi. Det er liksom litt grann fjernt her. Jeg tror bevegelsesglede kan være der, og det fysiske. Det er fort. I fjor sommer, altså i 2019, det var at jeg gikk på tur sammen med de her som var 10 år når jeg skrev doktorgraden. Nå har de vært det voksne, de har vært det 24 år. Og jeg møtte dem i skolegang. Jeg tenkte at det er litt grann tøft å møte noen i skolegang, for at det kan være en sårbar plass, men det gjorde jeg. Og så gikk oss inn i skogen til det området der jeg hadde uteskole, og der jeg hadde lekt sammen med. Og da hun ene sa, jeg trivdes bedre i natur enn i åpne områder. Og så sa hun, jeg er veldig fornøyd med at vi hadde de områdene med trær og litt sånn fjell på en måte. I den skolegården her som ligger på Sørlandet, så har de både ballbinger, 2 ballbinger som tar stor plass, men de har også skrenter og sko og tre. Enkeltstående tre. Kunne liksom komme seg litt vekk fra det åpne området. Genert følte meg liten, åpen plass, ingen sted å gjemme seg litt. Og jeg har ikke pratet med mange, men det er likevel, så pratet jeg med 8. Jeg har på en måte tatt tak i 8 av 10 som hadde lyst til å prate med meg igjen. Og de huksa meg, det var jo ikke så viktig, men det var jo litt artig også. Og flere til dem si at det var så godt å ha de stedene, for at du blir på en måte friminuttet veldig tøffe iblant, og da er du ikke så sårbar. Her ser vi oss nå til de lekeplassene. Her var det noen som lekte mye konger og prinsesser. En gutt i klassen, 2 jenter. De var 10 år, de gikk i 15 år, altså. Men det var mye fantasi. Leik i friminuttet.
Her var det en som sa hun lekte med tiger alene. Ja, hun var 10 år. Det er noen år siden. Men det var veldig mye slik at de tok opp at leiken i neste friminutt, eller neste dag. Og at noen sier at det er best korte friminutt. Jeg vet jo, så mye leik som kan skje på 10 minutter. Det er mye bedre enn ingenting. Og de henter ut på at, og de, så det er viktig med de avbrekene. Noen bilder fra de to barnehagene jeg blant annet observert. Ny barnehage den gangen. Flatt, mye universelt utformet utenfor der. Men mye natur innenfor gjerdet. Og der skrenten her var det jo de gutta her som lekte Bokne Bruse. Og så en del av sånne underlag som vi skal diskutere i dag, og denne her ble brukt ganske mye, humpet til sykkelbane. Og det var litt artig, for de måtte dyfte den ut på første humpet, og så fikk de fart jo sykling var der. Sykling var populært i begge barnehagene her. Mye fart og spenning og gøy med sykkel. Og toåringer med bleie, de klarer å klatre hvis de bare får muligheten. Det har jeg sett mange eksempler på. Mye sånn lava som kommer og tar oss, og vatten og flom, og det var flom. Kunne jo hoppe på steinene. En annen barnehage. Her maser unga som og låner mitt kamera. Du merket kanskje på den filmen i sted at jeg var veldig nærme dem. Jeg har vært veldig nærme barn i leik. Det er jo forskjellige meninger om det. Men jeg føler jo at jeg fikk litt svar her da, for at der ville de låne kameraet mitt. Og når de bildene jeg var med på, da var det bare for å ligge av det. Så det var ingen sentral person over. Så der sier litt om hvordan de så på meg, men han her ville lage puslespill av barnehagen, så han tok en haug av bilder til huset. Her er det flatt. Det som er natur innenfor gjerdet her, det er der, og litt grann oppi der. Uriktig underlag. Personalet, de var positive. De hadde søkt midler, de skulle prøve å få det bedre, de ville bryte opp de store platene. Med meditasjon, og til og med kanskje noe vatten. Og det engasjementet gjorde at det var engasjement ute her, og en positiv stemning. Lære meg ikke følte at det trivde så godt der. Ja, så målet med mitt prosjekt her var å prøve å forstå mer av barns kroppslige uttrykk og barns nysgjerrighet og kreativitet og lek. Og hva betyr leikestedet? Jo, for nysgjerrighet og kreativitet så jeg at det var stor forskjell på de to barnegrupperne, fordi at de hadde her forskjellige omgivelser. Det var mer fantasi i den barnehagen der det var mer natur tilgjengelig hver dag. Frakte syklene opp her, ikke sant? For å få syklet inn i... Du sykler jo ordentlig den utfor. Så det er en gutt på 24 år som sa at lekestedene var mystiske. Taktile følelser av ulike ting, våte kvister, bark og jord og hardt fjell. Og de følelsene der, de sitter på en måte de. Og flere av dem pratet om de følelsene når de var i skogen med klassen av uteskole. Der var det veldig godt å være. Så det jeg har sett er at løsmateriellet er unikt, og det kan jeg jo ha overalt, egentlig. Det som var veldig unikt med det, at det ikke ble rydda. Det var steiner, små steiner, det var gull og diamanter, sand, veldig fin sand, det er spår og de på, grus, gras, planker av ulike slag, som er sånne bilder, og kanskje det mest magiske i løpet av den høsten i de to barnehagene her, var vatten. Det regnet mye de dagene sammen, de samlet vatten, de visste hva vattnet var. Her var det bare å finne vatten. Toåringen visste godt at der det vattnet kom ut, så kunne hente. Om å gjøre trakke ned i søla, finne de der gropene. Er det ikke noe? Ja. Finne de her sørdammene. Og den sørdammen her, den er skrevet sammen i en artikkel sammen med Knut Lønda, hvordan den utviklet seg i løpet av time til å bli et gjølmehål. Og der var det både gutter og jenter som tok litt av til slutt. Jeg har ikke vært å ta med det bildet som var til slutt, men det endte med at en gutt gikk ned i den søla og bare sette hodet sitt ned. Da ble det avslutning på den leken der.
demninger. Jeg jobbet på leirskole et par år, og når vi drev med demninger med 10-12-åringer, noen ganger var læreren verre enn noen gang, for å si det rett ut. Jeg prøver på å stoppe det vattnet med all energi. Det er kanskje noen til dere som jeg driver med også. Og det er kanskje ikke så lett innenfor hjernen, men dette var rett utenfor hjernen her i barnehagen. Og mye av de behovene her kan vi jo få dekket til å være på tur, og det er mange barnehager som er flinke til dem. Men tenk på hva de går med i det daglige. Det må vi tenke på. Vatten, sand og søle, det er frivillfullt. Det beste jeg bestemte meg for å bruke det bildet på forsøk til boka. Det er liksom en liten sånn hånd du kanskje kan hukse det på, at dette her er deilig. Det er ikke det motsatte. Det er bare deilig å være møkkete. Hun gjør det jo ikke så veldig enkelt for seg selv. En dag så var hun med å frakte alt av løsmaterialet hun kunne finne i barnehagen opp på taket. Skikkelig styrkeøkt. Og iblant så drev jeg fløtte på de steinene. En riktig løfteteknikk til meg. Egen hinderløype, skjoldbygd. Og de guttene rekte at de var hekser, heksehår og heksemat og heksedrikk. Og så var jeg så irritert på meg selv, for da sto det en jente i siden, og så snudde meg ett sekund. Da hadde hun dyftet gutten ned skrenten. Jeg ville ikke at han skulle få hekse med. Så da slapp hun der. To aktive gutter, men de satt nå under treet. Innenfor gjerdet var det gjemmeplass, det kunne være litt for det selv. Jeg tror det er ikke den driver med. Det er sikkert det dere skal akte på i dag. Vi satt på PC. Jeg trodde jeg hadde et bilde der, men det hadde ikke ville blitt med inn, tydeligvis. Ja, finnes få dyr og så liv og planter. Den barnehagen her, hun tok meg på bærtur, så de plukket bær. Tok til dagene og satt på tur. Og mange ting hadde aldri plukket bær for natur. Og smådyr er jo helt ekstremt spennende for unge. Så bevegelseskompetanse ferdig jo ved å bevege seg i julent terreng. Jeg tenkte når jeg var med den barnegruppen, så tenkte jeg at det er lenge siden de her har gått i julent terreng. Det var rett etter sommerferie. Det virket ikke som de var så vant til det. Her var det bare som å slå på leiken når vi kom bort på den grassletta. Og kanskje hovedgrunnen var at de kunne hoppe over bekken. Vatten. Vi hadde gått forbi en dag i før, da var det ulovlig å hoppe over bekken. Da var det klart et par som likevel gjorde det. Men i dag var det lov å hoppe over bekken. Jeg kunne tenkt meg å ha hatt mulighet til å teste om å hoppe over bekken i løpet av den timen. Vi sprang rundt på sletta, og det var sisten, og det var hit og dit. Hytta. Som de hadde pratet om, så klikk ut. Så da tror jeg vil avslutte med å si at nå har den boka blitt oversatt til engelsk, og den er på sånn open access, så kan dere få rett inn på nett og finne det. Og jeg har en hjemmeside som er pleget av samme ting. Takk for meg. Tusen takk til Merete for utrolig foredrag. Jeg har glemt også å si her i saken at vi streamer også det her dagen i dag. Så det er et kamera oppe der, så da vet dere det. Neste person ut, det er da Anne Karina Halvorsen Thorn, som kommer fra NMBU, og skal snakke om barns uteområder og arealbruk. Den kommer snart. Den er på. Ok. Ja, da må jeg bare finne å snakke til jeg også da. For det første vil jeg si tusen takk for at dere har tatt dette initiativet. Det synes jeg er helt fantastisk, og det er så bra. Fordi at dette her for meg har bidratt til at en slags oppstart på noe jeg har gått og tenkt på helt siden den rapporten jeg skrev som kom, hadde ansvaret for, som kom før jul, som jeg skal si litt om nå snart. Det er å sette i gang en aksjon for bedre uteområder for skoler og barnehager. Så det etterpå i dag, så skal vi prøve å sparke i gang en sånn aksjon. Det er litt tilfeldig hvem som er med der nå, men det håper jeg virkelig kan
bli noe som vi kan jobbe for, veldig mange av oss, for det mener jeg er helt nødvendig. Og jeg mener at dette med fallunderlagene, det er egentlig et symptom på at noe er komplett gærent, mener jeg, når det gjelder barns uteareal. Det er komplett gærent at vi setter av så lite areal, så jeg håper dere kan gå ut av denne salen i dag og forstå at dere må slåss for barnas arealbehov. Barn trenger plass. Dessuten så kanskje også at vi som er landskapsarkitekter, jeg ser det er en god del av dere her, vi må skjerpe oss, vi også som fag, for å bruke den kunnskapen som finnes om barn og barns kropper og hvordan de bruker disse uteområdene. Vi må virkelig skjerpe oss, vi også. Det er også en tilbakemelding til den utdanningen jeg selv jobber for, da. Så det prøver jeg også å slåss for, da. Skal vi se om jeg klarer dette her, da. Utgangspunktet for det jeg skal snakke om, det er denne rapporten her sånn. Og den kom i oktober i fjor, og dette her var et oppdrag for Helsedirektoratet og Utdanningsdirektoratet. For det Helsedirektoratet, de ønsket å se på anbefalinger som vi skrev i begynnelsen av 2000-tallet. Jeg har sittet som rådsmedlem i noe som heter det Nasjonale rådet for fysisk aktivitet, og en av de første tingene vi jobbet med, det var å komme med anbefalinger om uteområder for skoler. Og det kom i en rapport som er brukt i anbefalinger fra Helsedirektoratet. Det har vist seg at de anbefalingene var ganske tatt i ganske mye. Det var 50 kvadrat per barn på skolen. Og det viser seg å være ganske vanskelig, men vi hadde veldig dårlig tallgrunnlag og kunnskapsgrunnlag den gangen. Så de ønsket i Helsedirektoratet å se om igjen på den, og kanskje også se på hvordan kommunene kunne få innblikk i gode modeller for å jobbe med dette temaet. Det siste har ikke jeg tid til å snakke om nå i dag, da. Jeg skal prøve å fokusere på bare ett aspekt her. Men det vi har jobbet med, det er å fremskape kunnskap som underlag for nye anbefalinger om arealstørrelse og innhold i uteområder og skoler og barnehager. Barnehager var ikke med den gangen i den første rapporten. Og gi gode eksempler på gode modeller, ja, som det står der, og peke på behov for endringer, revisjon og gjeldende regelverk. Og det der det første der på kunnskapsgrunnlaget, og det er det jeg kommer til å ta mest utgangspunkt i nå, det er en ganske diger litteraturreview av nasjonal og internasjonal forskning, som har sett på sammenhengen mellom uteområdenes størrelse og barnas helse i vid forstand, og da er det også hvordan man bruker uteområdene. Og vi har også sett på innhold, og det er viktig når det gjelder innhold for dette her. Og så er jeg bare, før jeg går løs på å si noe om denne forskningen, så jeg sier at det er mye, jeg kaller det mye tulleforskning der ute. Det er veldig mye sånn forenklet, hvor man har telt antall apparater, og så man har hatt og sett på hvor fysisk aktive barna er, for eksempel. Og det blir sånn telleforskning, som på en måte er ikke så veldig til hjelp for de av oss som er formgivere og jobber med utformingen. Det er ikke så veldig interessant for oss å vite at du trenger så mange apparater på barn, og så blir de, altså vi trenger en helt annen type kunnskap, da. Så det, og mye av forskningen er faktisk ikke fra våre forhold. Vi har et helt annet syn på barndom, tror jeg, når vi sammenligner med USA, som veldig mye av denne forskningen er fra. Der har de faktisk en bred forskning på det. Jeg vil bare bruke litt tid på å si litt om bakgrunnen, da. Så hvis dere har trodd at nå kommer jeg med oppskrift på hvordan det skal bli, det er i grunnen ikke. Det er egentlig en litt forlengelse av det Merete snakket om, men kanskje en slags underbygging av mye av det du sa. Men da generert på på ganske omfattende forskning fra hele verden, da, egentlig. Først vil jeg si litt om hvorfor disse uteområdene er viktige. For skole, for eksempel, så er friminuttiden utgjør 2000 timer, altså det er mer enn i grunnskolen. Det er mer enn et årsverk for en voksen person hvor barn er ute. Og det samme er jo i barnehagene, de er jo enda mer ute enn barn i grunnskolen i Norge i dag. Og nå har vi også fått dette her med at vi skal ha en time fysisk aktivitet daglig. Og så når man gjør tiltak i skoler og barnehager, så når man absolutt alle barn i Norge i dag. Derfor så er det så utrolig viktig det vi gjør der. Og derfor så kan de tiltakene også bidra til å utjevne sosial ulikhet i helse. Og det er et samfunnsmål i Norge at vi skal gjøre det.
Dessuten så er disse områdene, særlig kanskje skoler, er jo veldig viktige som nærmiljøområder for i dag. Så vi skal bo tettere i byer, så blir skolene på en måte grenneparken. Så derfor så er dette også veldig viktig. Og så er det FNs barnekonvensjon. Det er sånn at vi skulle henge hatten litt mer på. Norge er så utrolig gode til å henge oss på konvensjoner, og vi er de første til å ratifisere og godkjenne, men hvor gode er vi på å følge det opp? Og vi har faktisk ratifisert og godkjent denne her da. Barn har rett til hvile, fritid og lek, heter det. Og dette må jo også få konsekvenser for hvordan vi tilrettelegger disse uteområdene. Så da litt, hva sier denne forskningen om uteområdenes, om innholdets betydning? For det første så er det bare å si at det du driver med rett, det viser jo veldig mye av forskningen også internasjonalt, at natur er viktig. Og for skolebarn har det for eksempel vist seg at det at barna har naturtilgang, det kan bidra til å bedre kognitive ferdigheter. Dette er det PISA-landet vi lever i, så er det sikkert, det kan være et argument å bruke. Variert bruk og lek, det har jo du allerede vist hvor viktig det er med natur i den sammenhengen. Noe som man kanskje ikke tenker på i våre breddegrader, det er at natur og denne blomsterskyggen kan beskytte barn mot uønsket UV-stråling, og det hadde vi faktisk kanskje ikke trodd på våre breddegrader, men svenske studier, også en del amerikanske, viser at selv der hvor vi bor, så kan barn bli utsatt for mye altså helseskadelig UV-stråling. Så det er også et argument å bruke. Så er det selvfølgelig dette her med fysisk aktivitet, og som burde stått der og for de mye mindre, så er dette med motoriske ferdigheter. Det blir jo grunnlagt når de er små, og det er jo så viktig for hele barnets videre utvikling. Så det er så mye, dette er sånn, blir sånn litt argumentasjonsforskning egentlig, eller studier, dette her det som man kan bruke da. Så er det dette her med betydningen av anlagte opparbeidede områder. Nå har jeg tatt mest på skole her sånn. Men da er det sånn, som jeg sa, at her er det virkelig mye tullforskning, som jeg synes da. Hvor det er sånn telling, du har fått nesten med hvite frakker, eller kommer fra det feltet, som kan telle. Og som har funnet ut at det bidrar til at det er mange apparater, for eksempel da. Så kan det bidra til å øke fysisk aktivitet, og da har vi sett sammenhengen mellom fysisk aktivitet og antall sånne ting i et skoleanlegg, for eksempel. Men annen forskning har jo også vist at når det er mer ting der ute, så bidrar det til økt bruk. Og dessuten i dag så ser vi jo veldig mye på dette med inaktivitet også, som er faktisk helseskadelig. Så det er ikke bare det å være på de der minuttene daglig, men det er faktisk inaktivitet er også helseskadelig. Så barn skal jo helst da være 60 minutter aktive daglig. Samtidig så vil jeg si at vi må ikke bli sånn at disse utområdene skal bli sånne trimarener, det er jeg ganske redd for da. Men jeg tenker at det er en argumentasjon som vi kan bruke for å gjøre noe med denne veldige tilstanden som jeg synes det delvis er da. Men sånn som vi har tolka det i det vi har oppsummert, er at mye av det den forskningen egentlig sier, er at det vi trenger er variasjon og mange nok funksjoner, ikke antall apparater. Og det er ut fra en som heter Gibson som snakker om affordance, det er at omgivelsene gir oss noe, og det er om å gjøre at det finnes mange elementer der ute som kan gi oss noe, som tilbyr at vi kan gjøre noe. Og det er det jeg tenker at vi som jobber med formgivning for barn der ute, det er det vi skal tilby, ikke apparater. Så det er der vi skal bruke fagområdet vårt, synes jeg da. Og der må vi bli mye flinkere. Det er veldig lite forskning når det gjelder det som kunne vært interessant for landskapsarkitekter. Det er jo formgivning og romforløp. Jeg tenker at det er en veldig viktig oppgave som vi landskapsarkitekter har. Det er å organisere alle disse elementene, både vegetasjon og jord og vann og ting å gjøre i en rolig setting, men det er veldig lite forskning som viser om betydningen av det. Men i alle fall noe av det viser at det kan redusere inaktivitet, og det bidrar til større mangfold av aktivitetstyper,
Og så en ting som er viktig, det er kjønnsforskjellen, at det appellerer både til gutter og jenter, hvis det er en gjennomtenkt og god formgivning ute der da. Og det er fire elementer som er viktige, det er at det er variasjon, det er allerede sagt. Og dette her synes jeg er veldig viktig, mange og små nisjer framfor noen få store arealer, med andre ord å redusere disse ballarealene, som det kan være vanvittig mye av, som i tillegg har dette kunstige materialet som ikke vi har. Dessuten å redusere funksjonsbestemt utstyr, og dette her med natur, vegetasjon, terreng, altså bruke de elementene til å skape rom da. Og så er det kanskje veldig så viktig for barn, disse kanalene mellom disse funksjonene, ikke bare funksjonene i seg selv da, eller rommene. Så det har noe med hvordan vi tenker organisering i rommet da. Og det finnes jo noen norske eksempler, og i rapporten så har vi gått gjennom mange sånne og vist dem på den måten og prøvd å forklare hva det er i eksempler som kommunene som vi besøkte. Og prosjektet består også av 5 kommunestudier som vi har sett på strategien og helt ned til hvordan det ser ut i virkeligheten og helt ned til vaktmesteren som faktisk er en viktig person nå. Men det har jeg ikke tid til å snakke om nå. Så kommer det med arealstørrelse. Det er veldig lite forskning som har vist at så stort areal er så viktig. Men det er veldig mye erfaringskunnskap, og den mener jeg landskapsarkitekter for eksempel har. Og en stor studie som er gjort for Oslo, så viste jo en PhD-student hos oss, Asken Nilsen, at det er viktig, altså at norske landskapsarkitekter for barnehager for eksempel ønsker at det er arealkrav, og de ønsker også at det skal være, nå husker jeg nesten ikke tallet, men mellom 25 og 30 kvadratmeter per barn i en barnehage. Så i rapporten så anbefaler vi minst 30 kvadratmeter per elev i grunnskolen nå, og minst 25 kvadratmeter per barn i barnehage. For det areal, uten areal, så er det ikke mulig å få inn disse elementene, og det er det vi må overbevise det politiske nivået om. Og når det er for lite areal, så blir det mye gummi. For det at når det er for lite areal, vi har sett når det er under en 20 kvadratmeter, så er det vanskelig å få det som er aller viktigst for barn til å overleve, nemlig naturelementene. Så derfor så er det utrolig viktig med areal. Det er noen som hevder at bare vi har høy nok kvalitet, så blir det bra, men altså, det er ingen som kan definere hva kvalitet er. På selve skolebygget så er det nesten oppgitt i detalj hvor stor doen skal være, men ute så er det er ikke program for det i det hele tatt. Det synes jeg er veldig fascinerende. Dessuten så må vi bruke denne forskriften på miljørett av helsevern i skoler og barnehager. Det må vi bli mye flinkere på å kunne utnytte. Og vi må se på det som står i formålsparagrafen, det som fremmer helse, ikke bare det å forebygge. Og skal vi bruke forebyggingsaspektet, så må vi tenke helsefremming også på lang sikt. Forebygge sykdom på sikt, det handler jo om at barn får øve på motoriske ferdigheter også, for eksempel. Så da vil jeg spørre, er dagens utemiljø, og jeg tror, er det liksom, er det det som jeg kalte fortidens inneklimaproblem? Jeg tror vi må få til å reise en sånn debatt. Disse dårlige utearealene er like ille som inneklima er, og det håper jeg vi kunne kanskje starte en debatt om. Så tusen takk for at dere tok initiativet til det. Så, det var det jeg vil si. Takk. Tusen takk for skikkelig spennende foredrag. Veldig gøy å høre meg til her. Nå skal vi få høre fra en kollega av meg i Naturvernforbundet som heter Per-Erik Skjutse, som ekspert på blant annet miljøgifter. Og så har han nå tid til foredrag om akkurat det og forurensning. Vær så god. Ja. Skal jeg skru på her også? Her også. Da har vi en kort pause etter meg, før vi kommer enda mer konkret inn på disse plastdekkene. Jeg har jobbet i Naturvernforbundet en god del år med forurensning. Opp og ned kysten, og etter hvert som fabrikkutslippene i Norge har kommet under kontroll, så handler det mest om produkter. Så produktsikkerhet, hva finnes av helse- og miljøbetenkelige stoffer i produkter, og hvordan forholder vi oss til det? Så jeg skal gå kjapt gjennom det, sånn helt på overordnet plan. Hva er risikoen for oss i Norge i dag?
Og hva har det med barnehager å gjøre og skole uteområder? Som nevnt, vi har et spennende prosjekt sammen med Private Barnehagers Landsforbund. Vi har en rapport som ligger ute i gangen, som alle kan ta med seg med litt tips til hvordan man kan på enkle måter komme unna liksom de der miljøgift- og plastfellene i hverdagen. Men altså helt konkret. Denne illustrasjonen her, den brukt av en svensk professor som ekspert på miljøgifter. Og til den så pleier han å si, det her liksom dioksinspøkelse, ikke sant? Og så pleier han å si at av alle ting som man skal være redd for i verden, så kanskje ikke dioksiner og miljøgifter det verste, ikke sant? Og særlig i barns hverdag, så vil jeg som pappa ville være mye mer bekymret for biltrafikken på skoleveien, for eksempel, enn disse miljøgiftene. Så er det altså sånn at det noen menneskeskapte kjemiske forbindelser som så farlige at vi myndighetene og folkehelsemyndighetene og internasjonale avtaler har sagt at de her ønsker vi rett og slett ikke omgi oss med. Og hvorfor det? Og det jo fordi vi har gjort oss noen historiske erfaringer, ikke sant? DDT brukt av en sprøytegift som ble brukt på 50-60-tallet. Og det var sånn, altså man brukte den helt åpent for å drepe insekter og sånne ting. Og så fant man jo etter hvert ut at det var fugler, altså det var omtrent sånn at småfuglene falt ned fra himmelen, ikke sant, i de områdene du brukte den. Og du kunne filme det i sel i Østersjøen, for eksempel, noen av de første fuglene av disse stoffene. Så altså ting som vi bruker i våre produkter i urbane strøk eller på landbruksjord, plutselig i sel, langt opp i havet i nordområdet, for eksempel. Så hva det her for noe? Her det et eller annet som ikke stemmer. Bare for å gå nærmere oss i tid, dette noe som Naturvernforbundet har jobbet mye med, som dere kanskje har hørt om i media, dette med impregneringsstoffer i allværsklær. Og allværsklær, det handler også om parkdresser og barnevogner og presenninger, sånne kalesjer til båter, og alt mulig impregnerte ting. Gjerne bilseter og sånn også. Det var noe som heter Scotch Guard som du kunne spraye på, som var smuss og vann avstøtende kjemikalier. Og dette altså noen av de verste miljøgiftene som historien har sett. Nedbrytningstida omtrent som det verste atomavfallet, kanskje flere tusen år før det halvert i naturen eller i organismer. Og dette har man altså brukt på produkter fram til langt ut på 2000-tallet. Og vi finner det da i nordområdene. Det samme som er spraya på barnas sparkfeser, det finner vi i sjøfugler i nordområdene. Så hva det som skiller disse farlige miljøgiftene fra alle mulige andre slags byggestoffer og kjemiske forbindelser? Det er såpe som du bruker til å vaske oppvasken med. Den kanskje sånn at du skal ikke ha for mye av den på kroppen, men den ikke farlig i lengden. Mange av de kjemikaliene vi bruker, de brytes ned. De vi bekymret for, det de som persistente. Og som jeg var inne på, halveringstiden kan være 10 år, 100 år, kanskje opp i 1000 år. Og da har du måtte oppskriften på et problem, så slipper dette ut, så blir det ikke borte. Og så tas de da opp i mennesker og dyr. Mange av disse farligste forbindelsene jo det at de fettløselige. Så du tar de opp i kroppen, og vanligvis så skiller du ut giftstoffer gjennom tiss, for eksempel. Og det går ikke ut i de der fettløse stoffene. De setter seg i lever og i hjerne og i nervesystem, for eksempel. Akkurat der vi ikke vil ha dem. Så da har liksom de to første delene av oppskriften på et problem. Og hvis disse stoffene i tillegg har noen sånne snikende giftbildninger, da kan man bare se for seg. DDT. Brytes ikke ned. Det vi har sprøyta ut på 60-tallet ligger fortsatt der. Det tas opp i organismer. Det hoper seg opp i næringskjeden. Det vet jo alle at en stor fisk spiser mange små fisk. Kanskje 10 ganger så mange små fisk. Og all den giftstoffen hoper seg opp i hvert ledd i næringskjeden. Og vi mennesker, vi jo på toppen av en god del næringskjeder. Sammen med for eksempel sjøpattedyr og rovfugl. Og jeg har ikke tid til å snakke om så mye om effekter. Jeg liker ikke å svartmale. Men altså, vi har et konkret eksempel fra norsk natur. På for eksempel fugl, som har akutte problemer når de kommer ut av egget og liksom de første ukene av sitt liv på grunn av miljøgifter. En sånn snikende forurensning.
Men det artsavhengig, og det ofte også individavhengig, og sånn vil det være med mennesker også. De fleste av oss, og særlig menn, vi klarer å gå gjennom livet og få i oss alt mulig av moderne giftstoffer. Men så er det da kritiske vinduer, for eksempel i fosterutviklingen, som vi ikke ønsker at vi ønsker egentlig ikke å ha sånne type kjemiske stoffer i det hele tatt. Og det vet man, liksom, det er både å være forsiktig med røyking og drikking når du er gravid i en spesielle uke av svangerskapet. Det er egentlig det samme med disse kjemiske stoffene. Så bare for å oppsummere sånn grovt sett, det finnes masse forkortelser for de her verstingsstoffene. Det finnes lister for de hos myndighetene. Prioritetslisten, dirty dosen og så videre internasjonalt. Men de snikende giftvirkningene, altså de som ikke faller ikke om av de, men kanskje en eller annen gang i andre eller tredje generasjon så får vi problemer med reproduksjon, nervesystemutvikling, immunforsvar, sånne moderne sykdommer med stoffskifteforstyrrelse settes i sammenheng med miljøgifter, og kreft selvfølgelig. Og det, vi vet at det er veldig vanskelig å forske på. Vi trenger liksom, veldig stort datautvalg, og så er det jo det her med at vi utsettes ikke for ett stoff av gangen. Så er det virkelig veldig vanskelig å si hva gjør dette stoffet med oss, for vi utsettes for 200-300 farlige miljøgifter samtidig via omgivelsene våre. Og hvis vi går da til, så det blir jo litt sånn dystert det her, så jeg synes ikke det er en morsomst å prate om. Jeg synes det var morsomt å prate om mark og skrukketroll. Men hvis vi går til Folkehelseinstituttet da, de skal jo liksom berolige oss og bare peke på det som virkelig er farlig, så sier de at barn i Norge eksponeres for mange miljøgifter. Og så er de opptatt av det, å formidle det at det varierer av hvor du bor, og hvilke stoffer det gjelder. Og det er jo selvfølgelig fordi det varierer ut fra hvordan er omgivelsene dine konstruert. Altså for eksempel den skolegården hvor du bruker et årsverk da i løpet av oppveksten. Hva har du av kjemiske påvirkninger der? Og det tas opp gjennom munn. Barn driver og graver og sånn, og så putter fingeren i munnen. Eller via lunger. Og sant, stadig sånne medierapporter, men også forskningsrapporter om miljøgifter i produkter. Og regelverket for sånn det man kaller faste bearbeidede produkter, det er dårlig. Det er ikke noe særlig merkeplikt, og det er vanskelig for myndighetene å kontrollere hva som kommer inn i Norge, og til og med produseres i Norge og puttes på markedet. Og her er vi inne på noe som de neste skal snakke om. Dette med resirkulerte plastprodukter er vanskelig å holde syn på hva er altså fri, hvis ikke du kjenner opprinnelsen på materialene. Hvordan er det på tida nå? Det går veldig bra, ja. For litt sånn, hva har dette konkret med temaet i dag å gjøre? Så i Norge så vet vi ut fra forskning at vi har spesielle miljøgift- og kjemikalieutfordringer, fordi vi er mye inne i tette hus i hele Norge, ikke sant? Vi bruker en hel del lange vinterårstider inne. Så vi er utsatt for miljøgifter fra luft, som er oppløst i luft, innlufta, men og fra støv. Og det som jeg synes er spesielt spennende, når vi jobber, liksom vi har bestemt oss for å jobbe plast og miljøgifter samtidig. Dette er et mikroskopbilde av innestøv, og man ser liksom, det er litt hår, og så er det litt sånn ymsegrums. Så ser dere, det er en partikkel der, og så, dette er et miljøgiftscan av det samme støvet. Der ser dere bromerte stoffer, det er noe som heter bromerte flammehemmere. Det er sånn som finnes i elektronikk og datamaskiner og sånn. Så der er en liten plastbit fra noe elektronikk i huset som er full av miljøgifter. Og hvis du ser kjapt på en del av de miljøgiftene som vi ikke ønsker rundt oss i hverdagen, så er mange av de putta inn i plastprodukter, i helt vanlige forbrukerprodukter. Så plast er på en måte en sånn der vektor for å bringe en del betenkelige stoffer inn i samfunnet vårt. Dette har det vært mye snakk om i media de siste årene, at dyra får i seg plast. Det er litt vanskeligere å snakke om mennesker. Noen forsker på det. Det er kommet meldinger fra utlandet. Jo, mennesker får også i seg plast, selvfølgelig. Det var en av undersøkelsene man spiser tilsvarende et kreditkort med plast i... Hvor ofte var det? Var WWF som presenterte det her til internasjonalt? Men ikke sant? Gjennom maten og skjell for eksempel og sånn, så er det en del små plastpartikler som du får i deg. Jeg er ikke så bekymret for det du får i magen. Og vi vet ikke hvor skadelig den plasten er. Selv om den har miljøgifter, så har du jo liksom
Det er ikke så mye du får i det. Dette bekymrer meg litt mer. Dette har jeg forsket lite på. Jeg har gjort det litt stilisert for at det ikke skal bli så grotesk. Dette er en disseksjon av lungevev hos folk med lungekreft i USA. Det de fant der, det var selvfølgelig asbest, det var bil fra sigarettfiltret, og så var det små plastfiber og plastbiter. Og det kan man tenke seg til, altså det, disse flaten vi har rundt oss, inne og ute, slites, det er masse små plaststøv, og selvfølgelig puster det inn. Hvis ikke det brytes ned, så vil det sette seg i lungene. Vi har gjort en prøvetakingskampanje akkurat nå, som vi holder på å analysere hos NILU, som er Norges liksom, beste forskningslag på miljøgifter. Vi har tatt prøver i en rekke forskjellige sånne fallbøkeplasser, og så kjører vi en helt ny test, og det er en screening som, i stedet for å se etter spesielle miljøgifter, så ser vi etter alle miljøgiftene. Og så ser vi hva er det i disse plastdekkene. Det som er kjent fra før, det er at vi skal fortelle mer om hva disse plastdekkene er laget av, men liksom det er blanding av resirkulert gummi og ny og sånn. Og det er en del sånne hjelpestoffer for å, som du ofte har i plast og gummi, som forekommer. Så har Folkehelseinstituttet konkludert. Dette synes jeg er så viktig at vi må bare lese det opp. Nå er vi på neste siste slide. Eksponeringen for barn som leker på mattene er så lav at den ikke utgjør noen helsefare. Altså det er liksom hovedbudskapet. I det daglige så er det ikke sånn at barna blir syke fordi de leker på plastdekket eller på en kunstgressbane. Ut fra dagens kunnskap, undersøker de, er det ikke nødvendig å bytte ut det som er lagt av sånne gummigranulater. Men, dette er det som ikke er kommunisert videre i media, for dette er liksom litt mer vanskelig å kommunisere, på grunn av manglende kunnskap, sier de. Når det gjelder mulig infeksjon av latexallergi, altså i gamle bildekk og i en del av disse grense er det rett og slett sammen latexgummi, og det vet man at en viss prosent av befolkningen får ganske sterk allergi for. Og fordi noen typer inneholder høye mengder av miljøkjemikalier. Jeg tror Klaus blant annet skal fortelle litt om hva er de dårlige mattene. Så anbefaler de at man er forsiktig med å bruke resirkulert gummimateriale som ikke du kjenner opprinnelsen for. Og det er utfordring når du er innkjøper i en kommune eller i en barnehage eller er en arkitekt. Hva er det i det der som du kjøper? Og spør du leverandøren, så kan du få veldig ulne svar. Noen stoffer som er kommet opp i den screeningen vår som vi jobber med nå, de er ubehagelige. Det har ikke vært nevnt i forbindelse med plastdekker før. Vi fikk blant annet en melding fra laben nå for helgen, at de finner klorparafiner, som er kjente, forbudte stoffer, i så høye mengder at når du bytter ut dette plastdekket, så er det farlig avfall. Så i en eller flere av de 7 barnehagene vi har tatt prøver, så leker barna på noe som i praksis er farlig avfall, bare på grunn av den ene miljøgiften. Som miljøgiftrådgiver i Naturvernforbundet, så ser jeg at her kommer det saker. Helt sikkert. Vi kjenner ikke alle dem på disse dekkene, de kan være 10 år gamle, 15 år gamle. Vi vet at det var dårligere før, og man har begynt å komme inn på bedre tanker. Men jeg synes hovedbudskapet er å være litt førevare og litt forsiktig. Før av årsiden. Så får vi høre mer. Etter pausen, hvor lenge var den, Martin? Yes, tusen takk. Vi skal ha en liten pause nå, til 9:55. Da kan dere få litt mer kaffe og litt mer sånt ut i gangen. Så sitter vi igjen her og begynner på, som sagt, 9:55. Thank you.
Thank you.
kanskje vil gå igjen. Det føles som om jeg setter seg ned. Så hadde det vært helt supert. Ja, da har jeg lyst til å presentere vår neste leder, som heter Klaus Sørensen. Kjent fra Legolar. Og skal nå snakke om falldekka, kvalitet og rammer på det. Kjempespennende. Det tror jeg nok ikke veldig mange her har gledet seg til å høre mer om det. Vær så god, Klaus. Takk. Skal du ha? Ja. Som sagt, jeg hedder Klaus, jeg kommer fra Legolar, har arbejdet med legepladser, installation, gummibelægninger og så videre siden 2004 og arbejder inde på de her forskellige standarder, hvor jeg også er certificeret. Nu tager vi et lidt andet perspektiv end bare selve udformningen. Der findes jo standarden 1176, som jo gerne vil, at børn skal have plads, som vi hørte i de første indlæg, til at klare visse risici. Det betyder, at barnet indimellem kan få et brækket ben eller et brækket arm. Det går også fint med det. Det, som vi først og fremmest gerne vil undgå, når vi snakker faldunderlag, og ikke så meget udformning, men mere faldunderlag, i hvad skal vi sige, i standardsammenhæng, så handler det om at undgå funktionsnedsættelse eller død, som jo kan være konsekvensen i sidste ende. Børn skal jo stadig have lov til at udvikle sig både på kompetenceniveau, socialt og intellektuelt og fysisk selvfølgelig. Størstedelen af de, som der står her, alvorlige skader, skyldes fald. Der er massevis af andre små skader, men de mest alvorlige skader kommer fra hovedskader. Det, som faldunderlaget skal hjælpe med at beskytte imod, er, at vi får alt for store og invaliderende skader på hovedet. Alt, hvad faldunderlaget i virkeligheden handler om, er hovedskader. Det er hovedskader, som EN 1177 beskæftiger sig med, og ikke om, hvorvidt man brækker en arm eller et ben. Det er hovedskader, og det er hovedet først med. Der er fastlagt nogle forskellige niveauer, som man tester med en testdorn, som man dropper fra den aktuelle faldhøjde. Der må man ikke overstige 1000 pik eller et G-max på 200 G. Og 200 G er vældig meget. Når man kigger på en pilot i et fly, trækker maksimalt 8-9 G. Her må man have et anslag på 200 G. Så det er voldsomt. Når man snakker impact area, eller der, hvor man trænger et faldunderlag, så er jeg vældig enig i, at man ikke skal lave kæmpe flader, store arealer med gummidække, eller med kunstgræs, eller med asfalt, men man må gerne kombinere det. Men der, hvor det trænges et faldunderlag, er det område her, hvor man kan falde fra produktet og ned. Det område er der, hvor vi tester for anslag. Hvor er det, man kommer galt af sted? Her er det vist med sand, som er et udmærket materiale, også i denne sammenhæng, men det kunne ligevel have været en gummibelægning, da det her også fungerer som et produkt, det fungerer som et udendørs undervisningsområde. Nu har vi vist forskellige typer på de tidligere indlæg, og der findes en massevis af forskellige typer faldunderlag. Jeg har nævnt nogle af dem her. En enkelt vil jeg gerne lige kommentere bare lidt på.
nu hvor vi snakkede, Erik snakkede om, om gift og pH og recirkulært. Og det er gummibarken eller gummiflis, om man vil. Gummiflisen er jo bare bildæk, som er fliset. Og som er malet, altså som er tilført en lim med farvepigment. Det betyder, at når farvepigmentet og limen slides bort, så har man direkte adgang til recirkulært bildæk. Vi ved ikke helt, hvad disse bildæk indeholder. Det kommer jeg lidt tilbage til. Derudover så er der også en stor brandfare med bildæk. Alle har set, om man har en bilbrand, der brænder dækkene vældig, vældig fint. Det sker også her. Så om jeg skal anbefale et enkelt produkt ikke at bruge, så er det præcis gummibark. Som det er vist på billedet her, så mener jeg, at det er vigtigt, at når man kigger på forskellige typer faldunderlag eller belægninger, som bruges i skolegården i børnehaven, at man kombinerer disse belægninger, så børnene både har forskellige materialer at bevæge sig på, æstetik og ikke mindst slitage og drift af legepladsen. Når man skal etablere faldunderlag, kigger vi selvfølgelig på behov. Så hvor har vi et behov for at beskytte imod anslag mod underlaget? Vi kigger lidt på faldhøjde. Hvor højt kan man falde ned? 3 meter er jo max for alle redskaber. Vi skal selvfølgelig kigge lidt på grundopbygning, og så kigger man på drift. Nu tog vi både drift og holdbarhed og levetid. Drift er jo et issue for mange ejere af legepladser. Man skal drifte stedet, man skal se til, at det er, som det skal være. Har man løst underlag, må underlaget tilbage under huskestativet for enden af skeen. Alle disse ting er der med drift, der kan være på løse materialer, også at man skal efterfylde osv. Når man kigger på holdbarhed, og man snakker præcis omkring gummidække, så har det været sådan, at det startede egentlig for alvor i 1977 med gummidække i England. Og fra rundt omkring 2004-2005 kom der en kraftig vækst i brugen. Det blev bredt ligesom vældig meget væk fra England og Frankrig, som var, hvad skal vi sige, ahead, og kom rigtig meget til Norden. Omkring for 5 år siden, 2015-16, så vi, at kurven ligesom blev mere flad, så det installerede antal kvadratmeter er ligesom stagneret, eller ligesom gået på flat rate. Så det betød, at vi havde en periode på 10 år, fra 2004-2005 til 2015-16, hvor alle gerne ville ind på markedet med gummidæk. Og når alle gerne vil ind, så kommer man at konkurrere på pris. Prisen på gummien afhænger af kvaliteten af indholdet i produktet. Det vender jeg lige tilbage til. Så er der selvfølgelig design. Der kommer også et billede lidt senere, hvor jeg kan vise, at vi gør det ind til en aktiv del af produktet. Så er der selvfølgelig den almindelige indvirkning. Hvad sker med, når man har sand, grus, tager med videre på indendørs slitage på redskaber, holdbarhed på redskaber, garanti på redskaber osv. Der er noget omkring, når nu der i, jeg tror i Norge er rundt i børnehaver 14 børn per pædagog, så er der lidt omkring, når man kommer i urbane miljøer i byerne,
hvor man opplever dyr, flasker, sprøyter, alt mulig som ligger i løst underlag, som man må kontrollere, innen barnet sendes ut. Igen litt i forhold til drift. Alt det her, egentlig bare for å si at uansett hvilken type man velger, så skal man forlange å få dokumentasjon for hva det er for et underlag man bruker. Der finnes ingen krav, som i, der finnes ingen krav til faldunderlag. Der finnes bare ett krav, EN 1177. Det krav beskriver head injury criteria 1000 eller 200 g stødeabsorbering. That's it. Men man kan stille krav. Jeg mener man burde efterspørre og stille krav til for eksempel de her forskjellige ting. Der findes i England, som også var de første med gummidække, der findes en standard, som hedder BS7188, som egentlig omhandler faldunderlag, gummidække specifikt. EN7J-3, sliktesten, som man bruger på legetøj til at påvise afgivelse af giftstoffer, når man er i kontakt. Der er REACH, som er med til i hvert fald i baselaget, og regulere stofferne der. pH i toplag, og så er der brandcertifikatet, men det er ofte, når man kommer tæt på bygninger. En anden ting, som man i hvert fald skal være opmærksom på, er over. Og der er vi lidt tilbage, som vi ikke også snakket om i, med produkterne. Hvad er det reelle indhold? Når man som leverandør skifter typen af lim, typen af materiale, så må man gøre om sin certifikater. Det skal man bede om at få dokumentation for, når man i en situation skal etablere en belægning. Det her er blot et eksempel på at vise, at drift, etableringsomkostninger, driftsomkostninger og levetid ofte hænger sammen. Det varierer selvfølgelig afhængig af, hvilken kvalitet man anvender, hvilken leverandør man har brugt, og hvor godt materialet er. Men der er mere drift ved løse materialer end ved faste materialer. Faste materialer er dyrere end løse materialer. Når vi kigger på, BS, standard, British standard, så arbejder man med forskellige terminologier omkring slitage og slip resistance, som man kan se her. De her forskellige ting er et godt indeks for, hvilket materiale man har brugt i, i udgangspunktet, og hvordan man kan sikre sig en god levetid. Igen test for punktering, om man skulle gå med en spids genstand på produktet, også i forbindelse med adgang for handicappet, som går på, hvad hedder det, krykker, hedder det krykker på norsk? Krykker, ja. Når man går med det, at man ikke punkterer belægningen og så videre. Antænding af produktet, om nogen skulle stille en grillbakke på belægningen og så videre. Nu vil vi lige bare ved bildækkene, så findes der et alternativ til SBR, som hedder ENT, End of Life Tires, som man i dag kan købe, som bliver kontrolleret hele tiden, fordi der bliver bare brugt dæk, som er produceret, allerede produceret under REACH, mens de sad på bilen. Det giver os en god dokumentation for, hvilke stoffer, som faktisk er i produktet. Jeg nævnte også EN7-1, og det gjorde jeg egentlig, fordi når man kigger på de her forskellige elementer, så er det den her standard, som bliver brugt til alle typer legetøj, som børnene bruger
indendørs, udendørs, alle mulige steder. Og der skal man bede om at få et certifikat, som beviser, at man har testet efter den samme standard. Det er jo ikke noget krav, hverken i Danmark, Norge, Sverige, Finland, Tyskland, England. Der findes ikke noget krav, men med den her har leverandøren i hvert fald taget stilling til det produkt, leverandøren anvender. Brandcertifikat, igen, skal man tæt på bygninger eller på bygninger for at udnytte arealer, så er det en god plan. Præcis det her område er et område mellem et cykelparkering og et hus, som var et uudnyttet areal, hvor man har brugt gummidækket til at skabe en form for læring på cykelbanen, så det kan bruges designmæssigt, det kan fungere fornuftigt. Med hensyn til det, så jeg mener, at når man bruger det, skal det ikke bare være en grøn flade eller en rød flade, for der kan man gøre så meget andet. Men skal man bruge det, så byg noget ind, byg noget design med. Til sidst vil jeg bare lige vise den her som et alternativ til gummidækket. Det fungerer på præcis samme vis. Leveres som granulat, installeres på samme vis, og giver de samme muligheder og de samme driftsfordele, som det gør med en fast belægning. Produktet er bare gjort af kork med kork. En grov kork i bunden, en fin kork på toppen. Og med gode egenskaber inden for drift og vedligehold. Det ene spørgsmål, jeg ved, som kommer, så det kan jeg svare på med det samme. Mangler vi ikke kort? Nej, det gør vi faktisk ikke. Der findes for nu 2,2 millioner hektar korkplantager i Sydeuropa, hvor det meste kommer fra. Vi bruger ca. 16% af det materiale, som er tilgængeligt. Så kork er tilgængeligt og kunne være et alternativ til det. Det kan kombineres med alt, som det. Ja, det var ordet. Tak. Tusen takk, Chris. Veldig, veldig fint. Jeg må også bare beklage til dere som her med at vi har dessverre fått en feilleveranse på maten. Så hvis noen savner vegetar-alternativet ut til frokosten, så dessverre fikk vi en feilleveranse fra godt brød. Men nå skal vi videre. Nå skal vi høre fra Silje Salomonsen fra Trondheim kommune. Vi skal ta oss gjennom det her med gummidekket, så vi har lagt rett og slett til problemet. Vær så god. Takk. Funker den på switchet når det er der? Ja, ja. Ja, det gjør det. Takk for invitasjonen. Veldig fint å få satt dette på dagsorden igjen på en måte. Jeg skal ta dere litt tilbake i tid med det arbeidet vi gjorde i Trondheim kommune. Da vi først ble obs på det og skeptiske til det. Og jeg skriver skeptiske til det fordi vi bruker gummidekket i Trondheim kommune, så vi er ikke kommunen er ikke samordnet imot dette, men vi har jobbet mye med det, hva konsekvensene kan være, og driftsfolket har gjort seg mange erfaringer, og derfor har vi en praksis i dag. Og så tenker jeg at det er kjempefint at jeg er satt på dagsorden igjen, for vi må se på det på nytt nå i lys av den kunnskap som kommer i senere tid. Så hvorfor vi er skeptiske til fallunderlag, eller som jeg lærte av min professor da jeg skrev masteroppgave, når det dukker opp et produkt på markedet som er resirkulert og som inneholder noe, så bør man også stille liksom kontrollspørsmål, hvorfor dukka dette produktet opp nå? Et kontrollspørsmål til gummigranulat. Vi har jobbet aller mest med det løsematerialet på kunstgress, men det består av det samme. Et kontrollspørsmål er jo hvordan blir kvitt gamle bildekk. I 2009 så ble det en ny deponeringsforskriften ble ny, og det ble forbudt å deponere alt organ, eller avfall med et visst innhold av organisk materiale. Så vidt jeg kjenner til, så var det også da det på en måte eksploderte med bildekkegranulater overalt. For øvrig så har det vært å nevne hans navn nå, Rolf Tore Ottesen. Han jobbet på NTNU og på Norges geologiske undersøkelse. De gjorde en kjempejobb i
tidlig 2000 på å sette på dagsorden andre miljøgifter i barns lekemiljø, og det var særlig fikk da med SFT, Statens forurensningstilsyn, kartla barnehager i, jeg mener det var i de 10 største byene og de 5 største industristedene. Og da var man opptatt av produktene i lekestativene, fant, og de innramming av sandkasser, fant jo veldig mye CCA-impregnerte trestokker som ble skiftet ut i stor skala. Og man var da veldig opptatt av topplaget i jorda. Jeg tror jo at når man var opptatt av topplaget i jorda, så var det fordi det enda ikke var så mye plaststøpte flater. Det førte også til, i hvert fall i Trondheim, vi sender ikke status på de andre byene, men helt sikkert i mange byer, så gikk man rett og slett inn og skiftet ut mye toppjord i barnehagene, fordi den hadde miljøgifter i seg. Så har man etterpå støpt det med resirkulerte gummigranulater og plastdekker. Og ja, og det er litt sånn den historikken der. Men det kom altså et deponiforbud i 2009, og vi mente det var egentlig veldig gøy den gangen jeg var nyansatt i Trondheim kommune. Vi fikk lov til å være litt sånn konspiratoriske, og det var stilt liksom det spørsmålet hele tiden, hvordan ble kvitt gamle bildekk. For vi fant også ut når vi jobbet med det løse gummigranulatet fra kunstgressbaner, at det var ingen i Norge som tok imot det når et idrettslag skulle skifte ut kunstgresset sitt. Det var ingen sted å få levert det granulatet. Fordi det var for mye avfall, miljøgifter til å ta det imot på vanlige deponier for forurenset avfall. Og forbrenningsovnene på, vi har en på Heimdal, og så sjekket vi med Klemetsrud forbrenningsovn, ville ikke ta det imot. Og til nød så kunne sementovnen i Brevik ta imot noe, men ville heller ikke ha så mye. Og det gjorde også at vi så, og det vil jeg tippe at man også har sett i Oslo, bak de fleste klubbhus av de mindre godt økonomisk stilte idrettslagene som har kunstgress, så står det noen sånne big bags med granulat man ikke ble kvitt den gangen i hvert fall. Forhåpentligvis er det løst i dag. Vi begynte da altså med Rolf Thor Ottesen sitt mantra, hva når noe er resirkulert, hva kommer det fra? Hva fantes i det produktet. Altså, vi sjekket i utgangspunktet ikke matten og granulatene først. Vi sa dette kommer fra bildekk. Vi vet at bildekk inneholder dit og datt. Dette er ikke noe vi vil ha spredd rundt omkring. Over 60 ulike kjemiske stoffer. Dette er delvis analyser gjort for NGU og Trondheim kommune, men det er også litteraturstudiet hentet de stoffene da. Og tenkte på en måte at vi trenger ikke sjekke produktene som brukes i dag, for vi vet hva bildekka inneholder, ergo vi vil ikke ha det. Det vet vi jo nå at det ikke var nok, så det er veldig bra at Naturvernforbundet nå gjør en ordentlig screening av produktene, sånn at vi vet hva produktene i seg selv inneholder. Vi var så vidt innom det i stad at det er forskjellige typer granulater. Det er det som kommer fra bildekk, det er det som kommer fra nyprodusert industrigummi, og det er TPE-granulat som også er nyprodusert, men ikke er vulkanisert. Vulkanisering gir et hardere og mer slitsterkt materiale, gummimateriale. Fra 1990-tallet og i 2000 så kartla vi i Norge forurenset grunn. Der var vulkaniseringsbedrifter en bedrift som skulle merkes inn som da forurenset grunn. Så det er klart vulkaniseringsprosessen i seg selv tilfører også miljøgifter til det nyproduserte industrigummin hvis den vulkaniseres. Så gjorde vi analyser av sånne heller, plastgummiheller. Vi gjorde av plaststøpt fallunderlag av bildekk og av de som er toppet med den nyproduserte EPMD-gummen. Vi tok noen prøver av sånne ringmatter, eller sånne gressforsterkningsmatter som var, jeg vet ikke om de brukes veldig mye nå, men de ble i hvert fall brukt mye før. Og vi tok også analyser av jorda under noen av de eldste på en måte gummidekkene i lekeplasser i Trondheim. Og vi fant jo det vi regnet med da, at de miljøgiftene vi har i bildekk fant vi også i mattene. Vi fant litt mindre i EPMD-gummin. Vi fant PAH og PCB og med tungmetaller i jorda under. PCB var på den tiden egentlig sånn per definisjon tatt ut av omløp i Norge. Det var det jo ikke. Antagelig er jo det fordi, eller i dette tilfellet da, fordi bildekka fra gammelt har inneholdt det, så vi har sagt at vi liksom har sluttet å bruke det i dag, ok, men vi gjenvinner produkter som har miljøgifter fra gammelt da, og sånn er vi med på å holde miljøgiftene i omløp etter at miljøgiften i seg selv er liksom ferdig eller ute. Basert på det, så fikk vi, var vel, det var nok sammen med
Statens forurensningstilsyn, Folkehelseinstituttet, til å gjøre den helsevurderingen av de stoffene vi hadde funnet. Per Erik tok fram det viktigste i stad. De viste særlig til dette med PAH-er og muligens eftalater. Vi vet at vi finner det i disse produktene i dag. Og der stoppet litt det vi trodde skulle på en måte revolusjonere praksisen hos oss, fordi vi fikk på en måte ikke den tunge helsemessige støtten fra Folkehelseinstituttet på at dette ikke, altså at dette må fjernes med en gang, og det må forbys og liksom de litt sånn dramatiske grepene da. Så gjorde Klima- og hva heter det da, Klima- og forurensningsdirektoratet, det er det navnet på SFT, og det er det som i dag heter Miljødirektoratet. De gjorde et stort arbeid på alt dette med gummigranulatbruken. De så på gjenvinningsformene i et sånt gjenvinningsenergiperspektiv, og de så på utlekking av miljøgifter. Dette brevet kom etter den rapporten som hadde sett på utlekkinga fra miljøgiftene, nei, fra produktene. Den viste jo det vi visste fra før. Granulater fra bildekk inneholder mer, de nyproduserte gummi inneholder mindre, og så videre. Den viste også det at de fikk noen prøver fra nye, altså EPMD-gummi, som inneholdt høye nivåer av krom, og det er antagelig grønnfargen som er brukt. Så selv om det er nyprodusert gummi, så altså fargestoffene har i perioder, ikke sikkert de gjør det i dag, men ASO-pigmenter var en stund brukt, og det inneholdt mye miljøgifter i seg selv, i fargepigmentene. Så sa de at en slik anvendelse kan gi utlekking av miljøgifter. De på en måte betrygger litt med at PAH i bildekk er forbudt fra 2010, derfor så har man litt mindre av en av alle miljøgiftene i bildekk. Og utifra denne kunnskapen så sa de da at det er greit å bruke gummigranulat fra bildekk utendørs, der granulatet bindes i produkter. Jeg tolker det som da ikke løst på kunstgress, men i heller fliser, sånn helstøpte underlag. Og det er lagt på en fast overflate som beskytter mot utlekking og eksponering. Og her er det utlekking og eksponering til jorda, ikke til barna. Men hvem er det som legger en overflate i dag som beskytter den jorda mot utlekking før man legger på plaststøpt fallunderlag? Vi har ikke sett det i Trondheim i hvert fall. Og på bakgrunnen av dette da, og med de hensynene tatt, så er det ok å bruke det der man har de på løpebaner som fallunderlag, støttempende matter og lignende produkter. Altså der de på en måte er bundet og låst fast. Kunstgress, tolka vi da, burde ikke ha dette. Vi fikk jo ikke noe gehør for det den gangen. Så hadde de to nyhetsmeldinger, basert på det store arbeidet, hvor de sa at undersøkelsene viser at dagens metode for material- og energigjenvinning er miljømessig forsvarlig. Det var nyhetsmeldingen. Vi leste rapportene veldig, veldig grundig, og vi mener at konklusjonen var, på grunn av manglende kunnskap, så kunne de ikke si at den ene eller den andre gjenvinningsmetoden var best. I september 2012 hadde de en ny nyhetsmelding, hvor de sa at resirkulert gummigranulat kan brukes trygt. Hvis du leste hele artikkelen, også rapporten det var basert på, så var det forutsatt at dette gjaldt stort sett på fotballbaner da, at det løse materialet hadde noen avredninger og karmer og alt rundt banen for å samle det opp, at det ikke var utlekking til sårbare vannresipienter, det betyr vannbekker, elver som har et spesielt hensyn på en måte. Trondheim er for eksempel Nidelva, ikke en sårbar resipient, det er en veldig god vannforekomst med mye vannføring og bra ellers vannmiljø. Derfor måtte man altså da ikke ta hensyn til om disse granulatene spreddes til Nidelva i helst, sånn som de hadde ordlagt seg. Det de også hadde sagt som en forutsetning her for at dette kunne brukes trygt, var at alt materialet som avfall ble håndtert riktig. Og det visste jo vi da etter de undersøkelsene våre at det var jo ikke noe sted å levere det materialet. Så vi sendte et langt brev til direktoratet og sa fra om alle forutsetninger de hadde satt som var feil eller som ikke eksisterte, og ba de på en måte ta det inn i sin vurdering når de påstår at det er trygt. Vi fikk dessverre aldri noe svar. Etterlyste det flere ganger. Ja. Så det var det arbeidet vi gjorde fram til 2012, og så har vi den på en måte erfaringen at Trondheim kommune har gjort seg underveis, hvor man har så langt nå konkludert med at det plaststøpte gummiunderlaget. Vi bruker bildekk som den sålen på en måte, og så har vi et sånt EPMD-gummilag oppå.
med mye lim. Det gjør at det varer i 10-15 år, og det er det man sånn helhetlig vurdering, da har man gjort driftsvurdering, økonomiske hensyn og så videre. Helhetlig vurdering, så er dette det materialet vi synes er best å bruke i Trondheim i dag. Og nå tenker jeg det er en grunn til å se på det på nytt. Trondheim kommune skal også lage seg en plaststrategi, så det er også derfor jeg synes det er veldig viktig at vi får dette inn. Fordi vi vet da altså, det er stor forskjell på miljøgifter i de resirkulerte produktene og de nyproduserte produktene. Når vi jobbet med dette i 2011, så var vi i Trondheim, på miljøenheten da, i Trondheim kommune. Litt sånn intetanende egentlig, og mikroplast som et problem. Vi tenkte kun på miljøgifter og kjemikalier i det vi jobbet med. Nå vet vi jo at mikroplast er et kjempeproblem. Begge deler, eller alle disse materialene, gir jo det når det er løst, eller når det slites og når det spres. Det er forskjell på slitasje av de forskjellige produktene, og for det plaststøpte fallunderlaget så er det åpenbart forskjell om du bruker mye eller lite lim. Dette er fra en av parkene i Trondheim, lekeplassene, hvor man var i den perioden hvor de brukte for lite lim, rett og slett. Det er veldig nytt etter at parken ble åpnet, så var det allerede slitt bort det blå, og man hadde det sorte bildekkproduktet synlig, eller liksom tilgjengelig under da. Det var basert på de erfaringene der, at man etter hvert skjønte at jo mer lim, jo bedre på en måte sitter det, og jo mer tåler det. Hva det limet inneholder, det har ikke jeg sett noen dokumentasjon på. Nå har ikke jeg jobbet med det de siste, så har jeg ikke spurt om det heller. Jeg håper det finnes, og jeg er helt overbevist om at det kommer fram i den screeningundersøkelsen Naturvernforbundet nå gjør. For det er klart at når du pøser på med et produkt for å holde noe fast som ikke skal spres, det produktet du pøser på med inneholder jo også stoffer, og det er jo like viktig å se på det som de andre man unngår og prøver å unngå å spre. Og så tenkte jeg litt i en sånn, hadde Rolf Thor Ottesen sin stil, å stille sånne kritiske kontrollspørsmål til produkter, særlig når de er gjenvunnet av gamle avfallsprodukter man har hatt miljøgifter, eller vet at det er miljøgifter i. Hvor går dette når parken skal på en måte byttes ut? Er det et avfallsprodukt som det er lett å bli kvitt på riktig måte? Tenker at hvis det ikke er lett å bli kvitt på en trygg og riktig måte, så er det altså grunn til å stille spørsmål til hele produktet. For hvorfor har vi granulat fra bildekk i dag? Fordi noen ikke ble kvitt bildekk på en trygg og riktig måte, ikke sant? Man må alltid liksom spørre sånn, hva gjør man med, eller hvis det ikke kan håndteres rett som avfall, hva er det i det da som gjør at det ikke kan gå på de vanlige deponiene, og hvorfor vil vi da ha det rundt som et nytt produkt i stedet? Jeg har, siden jeg ikke har gjengitt veldig mye tall fra disse rapportene og sånt, så har jeg bare laget det som sånne lenker. De ligger, alt ligger på Miljødirektoratets nettsider av de rapportene som er gjort, og de kronikkene vi har skrevet kan dere også finne, tror jeg, uten sånn betalingsmur. Så lenkene ligger der hvis presentasjonen legges ut på nett. Takk for meg. Tusen takk. Alle presentasjoner vil bli lagt ut på våre nettsider etter seminaret, så da skal vi få fin mulighet til å gå gjennom alt det her hvis dere vil det. Da har vi neste person ut. Det er Solborg Berlin Boasson fra Nordre Follo kommune, som skal snakke om universell utforming. Vær så god. For mennesker med nedsatt funksjonsevne, som Norge ratifiserte i 2013.
Og flere regjeringer har jo hatt handlingsplaner for hvordan man kan ivareta universell utforming og fremme det prinsippet i Norge. Også likestillings- og diskrimineringsloven pålegger offentlige og private virksomheter som er rettet mot allmennheten en plikt til universell utforming av virksomhetens alminnelige funksjoner. Og så er dette konkretisert nærmere i plan- og bygningsloven og teknisk forskrift. Så finnes det jo et hav av ulike veiledere og idésamlinger. FN-konvensjonens definisjon av universell utforming. Med universell utforming menes utforming av produkter, omgivelser, programmer og tjenester på en slik måte at de kan brukes av alle mennesker i så stor utstrekning som mulig uten behov for tilpasning og en spesiell utforming. Og hvem er alle mennesker? Det er jo snakk om et stort mangfold blant oss mennesker, både de som har en funksjonsnedsettelse og de som ikke har det. Og i løpet av livsløp så har vi jo på en måte, er vi innom mange av disse kategoriene som jeg har satt opp her, som en del av livsløpet. Det handler om den som ikke kan gå, den som kan gå litt, men går saktere enn de andre. Den som kan klatre, rulle og krype, men ikke kan gå. Den som ikke kan se, men trenger å bruke taktile overpunkter for å orientere seg. Den som kan se litt, men bruke kontraster for å orientere seg. Den som ikke kan høre, den som kan høre litt. Den som er vanskelig for å forstå, å huske og finne fram. Og den som ikke orker så mye som mange andre. Og universell utforming kan se som en strategi da, for å møte dette mangfoldet når vi skaper nye omgivelser, bygg og utearealer. Olav Brand Bringa i Kulturdepartementet har beskrevet intensjonen med universell utforming som likeverd, like muligheter for alle til å delta i samfunnet. Og det å tenke kvalitet utover tekniske forskrifters minimumskrav er viktig. Det er bare bunnivå som beskrives i regelverket. Å tenke universell utforming som en del av bærekraftsprinsippet. Et av hovedprinsippene i FNs bærekraftsmål er at ingen skal utelates. De mest sårbare menneskene skal prioriteres, og de med nedsatt funksjonsevne er blant dem. Så hva er nå egentlig god universell utforming? Her var den. Der har vi et bilde av mangfoldet. Og her har vi et bilde hvor det er både noe som er dårlig og noe som er godt. Her er jo tilgjengelighet for rullestolbrukere veldig godt ivaretatt. De kan trille overalt. De kan komme til skrien og skli ned, og det er tilgang med rullestol på det på bunnen og toppen av skrien. Men det er for så vidt strengt at de ikke har behov for noen fallzoner rundt den skrien, for den har jo ikke noen fallhøyde. Så det er et eksempel på en ukritisk bruk av gummidekket også, dette her. Og for en som ikke ser, så er det ingen taktile overpunkter for å kunne orientere seg. Det er like glatt overalt. Og kontrasten er heller ikke brukt for å som orienterende hensikt, sånn at man kan se hvor det er bratt eller flatt, eller hvor man må gå utenom for å ikke bli truffet av husken, for eksempel. Så det er god tilgjengelighet for rullestolbrukere, men ikke god universell utforming. Dette eksempelet her, egentlig. Det er fra 2016, denne skolen. Her er det et eksempel fra Tjenstad i Stockholm, hvor man har brukt ulike taktile overflater helt bevisst for å lette orientering. Man ser forskjellen på møbleringssoner og gangsoner og systematisk bruk av ulike overflater. Jeg må for skams skyld innrømme at Munkerud skole har ikke bare gummibelegg. Den har et stort uteareal hvor det er masse natur. Det er trær, det er klauser og kratt, det er barnåler og maur og en annen stakkars frosk som forvirrer seg inn. Og her er det også et eksempel på en skrie som er lagt fint inn i terrenget, sånn at man har tilgang både oppe og nede. Men uten dette gummibelegget, da, som strengt tatt ikke trengs i den sammenhengen der, og man ikke har noe fallhøyde. I vårt arbeid så har vi tenkt høyt. Det er ikke forskning det jeg presenterer her, det er høyttenkning. Og
spørsmål. Kan man begrense gummidekket til kun sikkerhetssonen? Det kan man selvfølgelig. Kan man begrense gummidekket enda mer til kun den delen av sikkerhetssonen som, hvor det gir adkomst til aktiviteten i lekeapparatet og bruker bark i resten av sikkerhetssonen? Kan man bruke alternative fangdempende materialer med fast overflate der det behov for denne kombinasjonen av støtdemping og tilgang for rullestol? Eller kan man rett og slett utnytte terrenget og forme terrenget sånn at man legger til rette for fysisk utfoldelse uten at man samtidig har stor fallhøyde? Så her et eksempel på den første tilnærmingen vi tenkte på da. Her munker i barnehagen, det kortreiste eksempelet der rett ved siden av der jeg bor. Vi var ferdig i 2019, da har trenden på en måte snudd, og her er det bare gummidekket akkurat i sikkerhetssonen, ellers er det grus og gress og naturlige overflater. Her er et dårlig eksempel på tilnærming nummer to. Der her har vi forsøkt, kollega Anne har forsøkt å tegne inn hvordan man kan begrense gummidekket til bare adkomsten og snusirkelen ved av- og påstigning til husken. Men så hadde jeg huskestative betongfundamenter som krever at det dekkes med fast materiale, og dermed este gummidekket ut, så det ble jo ikke et godt eksempel i det hele tatt. Her har vi forsøkt å tegne ideen da. Dette er jo ikke noe som er bygget. Men man kan tenke seg da, vi kan tenke oss, en vei av gummidekket som går mellom de ulike aktivitetene i et lekeapparat og med bark på resten. Men hvis man noen skulle bygge noe sånt, så krever det at hele lekeapparatet er planlagt med tanke på at betongfundamentet er basert der hvor det også er naturlig å legge denne gummi i veien, da. Basert på en dårlig erfaring. Her er et eksempel på den tredje tilnærmingen, alternative materialer. Det har vi hørt om tidligere som kork. Dette er et korkmateriale som heter kolkin, som er bygget opp sånn som det ble beskrevet tidligere. Og den har foreløpig en maksfallhøyde på 1,7. Eksempelet er fra Tenstad i Umeå, Stockholm, svenske bosteder, som har brukt dette, så vidt vi vet, for første gang i Norden. Og det har den fargen som dere ser her der, det har ikke mange farger, det har liksom bare den naturlige korkfargen. Og det ble demonstrert ekstremt gode drenerende egenskaper på det materialet. Den 10 liter skvettet med vann, vi så ikke vannet på overflaten, det ble borte med en gang. Og overflaten ser omtrent ut som gummidekket da. Men dette materialet har samme bindemiddel som gummidekket i overflaten. Og ifølge leverandøren så inneholder jo dette stoffet en del farlige stoffer i flytende form som må tas hensyn til når det legges av de som arbeider med det. Men ifølge leverandøren så avgis ikke disse stoffene når det er hernet og er i bruk i overflaten. Det er det leverandøren informerer om. Men altså i sum så er jo dette et mye mer miljøvennlig materiale. Så fra et driftsperspektiv så vil man jo si at det er en ulempe at det er et naturmateriale, for det vil brytes ned over tid og må byttes ut. Men utifra et miljøvernperspektiv så vil man jo si at når disse partiklene forsvinner ut i naturen, så brytes de ned som alt annet naturlig i naturen. Og de går ikke inn i et evig kretsløp i miljøet, sånn som gummigranulater kan gjøre. Her er det et annet materiale som vi har fått nyss om, som også kanskje er på vei inn i markedet. Dette er et materiale som er brukt i fall som hadde i joggeskosåler. Dette er også et materiale som trengs brukt under, som underlag, sånn som i stedet for den resirkulerte gummigranulatene, mens overflaten da må være av sånn EPDM, nye gummimaterialer og granulater. Så det vil jo da det er ikke jo som et rene materiale, men fortsatt et kunstig materiale, som ikke er naturbasert. Sånn. Og så den fjerde tilnærmingen handler jo om å tilpasse terrenget og bruke naturlige elementer og tilnære seg leken på en helt annen måte. Dette er Hobbyparken i København, designet av Helene Nelo. Her er det en tredo som går som sikker gjennom hele parken og sikrer bildet av
Det er en av haugene i parken som har et skravvei som er tilgjengelig i rullestol, og alle kan komme helt opp til toppen og ha et overblikk. Her ser dere den haugen fra siden, ser ut som skravvei som snirker seg over. Og det er ikke sånn at alle må gå den skravveien. Det er laget forskjellige snarveier oppover, det er forskjellige vanskelighetsgrader på klatring da. Til venstre her så ser dere en sånn lett og veldig snill klatrerute, i mav- og fallhøyde. Og der er det litt mer mulighet til knallfall til høyre der, men det er fortsatt ikke så høyt at det utløser krav om fallutdrag. Men det er som ser godt etter, så er det en dypte sånn gummi armering i gresset, antagelig mot slitasjen, men dette er et eksempel på en mer naturlig tilnæring til lek, da. Her er det også, jeg ser om det er ramper ut terrenget fra den broen som går i sirkel. Og så er det et flott, kult klatretårn der, hvor man må klatre opp og skli ned på baksiden på en skrie. De som driver rullestol ut her, hvis den er så høy at den kan klatre i stigen den først kommer fra, så kommer de ikke halv fram, for der er det sand og tømmerstokker i vei. Da kunne man jo lett tenkt seg en skrie som var rett i terrenget i tillegg, så kunne man ha skri og skrier et annet sted. Eller rulle i gresset og bli svimmel. Det er veldig flott park. Og så er laget av naturmaterialet. Her kan man gjemme seg, her kan man sitte rundt bålet. Og sirkler rundt bålet, den er ikke her. Det er veldig lov, og man kan plassere en rullestol, så kan man sitte rundt bålet i samme sirkel. Ja, dette har vel ikke vært oppe før også. Det er argumentene mot løse materialer i regnarealene er jo dette med strøysvistiser og glasskår og diverse som krever at det er rutiner for å kontrollere. Det er jo argument mot denne tenkte løsningen vår av å bruke en kombinasjon av uvek og mark. Men fra et u-perspektiv så er det jo viktig å se at vi gir likeverdig tilgang til leken og mulighet til å velge hvor man vil leke. Og det må man ha. Så en form for fast dekke må man ha. Også der hvor det er sikkerhetssoner. Og det, dette med at en vei gjennom barken kan være både et lederelement og en vei for den som triller er jo et poeng. Skal vi se her. Så det siste bildet er lånt fra den flotte rapporten som vi hørte om i stad. Her er det bilder som, to bilder, nydelige bilder synes jeg, som viser liksom hva det handler om universell utforming. Det handler om å sikre likeverdig bruk. Det handler om at alle barn som vokser opp, uansett funksjonsevne, skal ha med seg gode minner om likeverd og deltakelse. Det må vi alltid ha som mål når vi planlegger utarealer. Og så er det positivt at fokus på innholdet i gummigranulater presser fram nye produkter i markedet som gjør at man kanskje kan fortsette å ta begge hensynene like godt, både universell utforming og hensyn til miljø og vårt. Takk for oppmerksomheten. Tusen, tusen takk. Da ønsker jeg at alle innlederne kan komme opp hit, så har vi en liten spørsmålsrunde helt til slutt. Og da tror jeg vi gjør det så enkelt som at da kan dere rekke opp her når dere har noen spørsmål, så kan jeg komme ut med mikrofon. Så får vi med spørsmål dere, så er det tydelig også på dem som følger oss på internett. Hvis vi først får opp alle sammen hit, så har dere vært ut med dette hit. Martin? Vi har opp med mikrofonen bak her, så du slipper å gå inn til oss. Så bra. Vi er på motoret, så har dere. Hvis du har fint, så kan du ha en skrøp. Ja, har vi noen spørsmål i salen til det er flott innledning av det der? Og så mot frost, og hva er
test, det som jeg gjorde, når man kan si at kroppen har fungeret de siste rundt 10 år, primært i Asien. Vi har taget den opp her nå. Og de test vi gjør viser at holdbarheten er forventet. Det er jo en skaleret test, da det er et nytt produkt. Men en forventet holdbarhed er rundt 10 år på kroppbelægget. I slitagezoner, hvor der er kraftig slitage, for eksempel under muskelfatigue, for anden af sviger osv., der kan man skifte ud eller skære ud og lægge i ny krop. Så man trænger ikke at skifte hele belægningen om det skulle være slidt, men man kan fylde ind ekstra materiale på de områder. Ja. Faldhøjde? Faldhøjde dækker op til 3 meter. Okay. Ja, så den dækker fuldt i forhold til standard. Med frost fungerer det fint. Den tåler at blive fyldt med vand og fryse helt til is. Med udvidelse og altså udvidelseskoefficienten fra isen på de der rundt 9%. Så det går fint. Ja. Så tar vi spørsmålene her. Ja, takk for masse spennende innlegg. Det var en ting som bare ble nevnt i noen sånne bisetninger innimellom, dette her med gummiarmering av gress i uteområder. Det ser jeg brukt mer og mer i området der jeg bor. At man bytter ut vanlige gressplaner her og der i barnehagene med enten faktisk plastgress, eller at man lar gresset vokse opp gjennom en type matte som også ser ut som gress. Noen av dere som har noen tanker og meninger om det? Fredrik? Jeg har en observasjon, og det er fra Bergen, like ved akvariet i sjøkanten, på en friluftsområde hvor det var brukt sånn type plastarmering av gress, og det så ikke bra ut. Og det tror jeg var bare et år eller to etter at det var lagt, for det gikk opp i masse småbiter og var rundt i hele terrenget, blåste ut. Så det tenker jeg er i hvert fall sånn man skal være litt obs på. Så kan du kanskje prøve å si noen ulike kvaliteter og sånt. Nei, jeg kan i hvert fall si at disse gressmåtene er opprinnelig produsert til industrien. Så når personen står indendørs ved en maskine for eksempel, som man står på et blødt underlag, det er det, som de er gjort til opprinneligt. Disse måtene tåler ikke UV. Så når de kommer udendørs, så bliver udsat for UV-belastning. Så i løbet af en periode på 1, 2, 3 år, afhængig af eksponering, om man prøver at løfte måtten, der vil den gå i stykker. Ja, da har vi spørsmål bak sånn her. Hei, jeg er fra Ski i Nord-Østfold kommune, faktisk, sammen med lokalpolitiker. I 2017 så fikk vi til et forbud mot gummigranulat og all plast i barnehager i reguleringssaker, og fikk de inn i arealdelbestemmelsen i kommuneplanen. Så det er veldig spennende å se hvordan det her blir framover. Det vi opplever som største argument er imot, det er universell utforming i forhold til glasskår og spøtspisser. Og da lurer jeg på hvordan skal man få det bort, du må legge ekstra driftspenger i å ta renske på en morgen for spruttspisser. Det tror jeg ikke barnehagene i dag situasjonen har mulighet til. Hvordan skal man løse det her? For det her kommer alltid i en sånn diskusjon mellom om man har penger nok i det hele tatt. Jeg tror det er en alternativ som bark eller sand, for det skal jo byttes ut. Plasttekket koster jo mye mindre i en økonomisk presset situasjon, så er jo alltid det billigste som kommer frem, dessverre. Det blir nevnt her, men er det noen som kan svare med på hvordan man skal løse det når man har dårlig midler? Det der? Jeg kan ikke akkurat si hvordan du skal løse det, men det er kanskje noe med prioriteringer likevel. Altså for de som jobber med utområdene og utformingen, vi ser jo at driften er et ekstremt underprioritert felt. Så jeg tror kanskje man må begynne å innse at man må tenke mye mer i drift fremover i alle fasene i disse prosjektene. Og det var ikke akkurat noe trøst med det da, men jeg bare tror det er en politisk verdiprioritering, tenker jeg da, hva man setter av. Faktisk, det handler om verdier. Bra, Silje først. Jeg
tenker at det er jo interessant, nå kan jeg ikke svare da, men jeg ville sjekke ut, synes det er interessant å se på hva kostnadene er når den plastøpte lekeplassen skal kvitte oss med den. For hvis avfallshåndteringen den gangen er såpass dyr, og man tar hele på en måte drift, altså bygging, drift og avfallshåndtering inn i et regnskap, da kan man jo komme bedre ut ved å velge et annet produkt i starten, forhåpentligvis. Det kan være en måte å få på en måte gehør. Ja, ja så er det jo veldig viktig å vite at man kan ikke bytte ut faste materialer med løse, for da oppfyller man ikke loven i forhold til universell utforming. Så man må jo finne alternative materialer som, eller løsninger som både har fast underlag, gir fast underlag og unngår miljøgifter. Kork er jo en veldig spennende ting å prøve ut. Det høres veldig lovende ut. Ja. Har vi noen flere spørsmål fra salen? Ja. Jeg lurer på prisen på kork i dag, noe som er noget. Ja, har du det? Ja, jeg kan tage den. Nu er jeg jo bare the tech guy, så selve prisen er jeg ikke den bare at spørge om. Jeg har et par kollegaer her, som arbejder med salg, så dem kan I sikkert spørge efter på. Men umiddelbart ligger prisen på kork nogenlunde rundt gummidæk i etableringen. Jeg har en kommentar i forhold til det med universell utforming, så det går ikke akkurat på det med kork. Men det jeg lurer på, og i forhold til det du sier, så virker det som universellt utformet at en barnehages utområde skal være der for A til Å. Sånn som jeg forstår det, og jeg tenker, jeg har lyst til at jeg må tenke at det må jo ikke være der overalt. Håper jeg. Du vil gjerne starte på det? Ja. Altså jeg tenker at et barn med nedsatt funksjonsevne må ha de samme valgmulighetene og utfoldelsesmulighetene som andre barn. Og dermed så bør jo målet være at man skal sørge for at man har like stor valgmulighet. At det skal ikke være én aktivitet som er tilgjengelig for rullestolbrukeren, og så er det 30 for de andre liksom. Det er så stort mangfold blant mennesker med nedsatt funksjonsevne, så du kan aldri vite hvilket barn i rullestol som også kan klatre til topps i klatrestativet. Det er et viktig poeng. Og det er ganske dramatisk hvis man setter noen utenfor. Ja, men hva med natur da? Hva med natur innenfor gjerdet? Ut fra det du sier, så kan vi ikke ha natur innenfor gjerdet. Og jeg tror at barn får... Jeg gikk i klasse med... Jeg var i rullestol hele barne- og ungdomsskolen. Og hun klarte det aller, aller meste. Og vi var så flinke til å hjelpe henne, og vi bar, og vi drog, så det er mange måter å tenke på. Rask svar på det. Men det er jo ikke bare kunstige overflater som gir tilgjengelighet. Grus, fast komprimert grus, er jo en tilgjengelig overflate som er helt naturlig. Og det er jo også mulig å trille på en fast gressmatte, men den har ikke de falldempende egenskapene. Så under et lekestativ så må man ha noe annet. Takk. Ja, er det noen flere spørsmål fra salen da? Ja, det vil jeg komme på der. Ja, jeg har lyst til å spørre dere som jobber med disse gummidekkene, for det var en artikkel i Park og Anlegg nå i året som var, og de er ikke vedlikeholdsfrie i bruksfasen de heller. Og sånn som jeg forstod det da, så var det en tysk firma som hadde eneretten på et slags renseapparat som bruker vanvittig mye vann for å rense gummidekken. Er det sånn at det må de renses og spyles, og kan du si noe om det? For da er jo det en stor driftskostnad som et firma leverer. Der finnes jo ingenting som er helt 100% vedlikeholdelsesfritt. Men når man kigger på gummidekker, må man sige, at erfaringen gør, at når vi kigger på et dække, som for eksempel er 10 år gammelt, og som ingen vedlighold har haft, der ser vi en reduktion på ca. 10% i stødeabsorberingen, og vi ser en reduktion på rundt 15% i dræneringen af belægningen. Og man trænger faktisk ikke vældig mye vand, det trænger ca. 8 liter vand per kvadratmeter.
og rense en belægning, om man vil. Men der er ikke noget krav. Tak. Og så er der et spørgsmål i her. Det gjelder, vi er en forening på Ås Teatershus som har satt i gang en kampanje for å prøve å se om vi kan få mer natur inn i skolegårdene, og dermed kanskje prøve å få plasten vekk for å få naturen inn. Og dratt nytte av kontakten med NLU og forskjellige miljøer der. Et av de, vi har listet opp sikkert 12 argumenter mot gubbruk av gummiasfalt. Så hvis noen har lyst til å se på det på Facebook-siden vår, gummiasfalt, spørsmålstegn, det finnes bedre og morsomere alternativer, så vær så god å bli med der. Jeg bare tar ett argument mot. På Rustad skole så ble det plutselig forbudt å bruke ski på skolen. Fordi kommunen var redd for å ødelegge gummidekket, at stavene på skiene, når man går ski, skulle ødelegge gummidekket. Forståelig nok, for de vil jo passe på å holde på garantitiden sin på 5 år. Vi ser for meg at kanskje noe av det samme kan gjelde for kork. Og det er en veldig kjent lekteori som en arkitekt utviklet på 70-tallet, som heter The Theory of Loose Parts. Hva skjer med en arkitekt eller et barn som leker når det har ulike løse elementer som egentlig ikke passer sammen til noe spesielt? Arkitekter kjenner til det. I sin kreative prosess passer disse loose parts inn på et dekke. Blir bare tid til å gjelde hvis man sitter og hakker med en pinne i korkdekket. Nei, da må pinnene vekk, ikke sant? Er det ikke sant? Veldig godt spørsmål. Er det noen som føler seg truffet og svarer på det? Jeg tenker at hvorfor skulle man dekke hele barnehagen med kork? Det er jo ingen grunn til det. Det er jo sikkerhetszonene der hvor det er stor fallhøyde, at det er behov for et støtdempende materiale. De andre områdene, og det er jo ikke en stor andel av barnehagens overflate det, de andre delene kan jo dekkes med asfalt, komprimert grus, gress, natur, mose og skogbunn. Så jeg ser liksom ikke konfliktene, så lenge man tenker at det er sikkerhetszonene med fallrisiko som skal dekkes med falldempende materiale og ikke andre steder. Erik? Ja, jeg har bare lyst til å oppsummere litt for naturvernforbundet sin del, da, for det jeg har hørt i dag er jo det at man kan designe varierte uteområder, så man må passe på å ha nok areal tilgjengelig, så ikke det blir så voldsom slitasje. Og noen gode falldekker, og ha noen gode dekker for sånn at man dekker behov for universelt utformet, men absolutt ikke over utearealet. Og når vi har vært ute og tatt prøver i en del av Oslo-barnehagene nå, for eksempel, så er jo det er en absurd opplevelse å gå inn i et barnelekeområde hvor det er plass overalt, i forskjellige knæsje farger. Noen kaller det noen teletøbbe i verden. Og det har jo blitt sagt i dag at det er jo heller ikke universelt utformet, fordi du mangler en del av de tingene som gjør det brukbart for alle, da. Så det må vi ta inn på oss, det tenker jeg. Bra. Da har vi et spørsmål bak her. Jeg har mange spørsmål, men det siste spørsmålet. Jeg fikk ikke helt med meg innlegget til mannen til din venstre. Han sitter der telefonen, dessverre. Men jeg lurte på, finnes det ulike fallhøytekriterier eller i forhold til ulike land? Du er på befaling i København, og det er ikke som om det tar litt større risiko da, enn i Norge. Jeg synes kanskje vi er sikkert for mye pyta under armene til det norske. Der findes bare én europæisk standard, som definerer faldhøjder. Men faldhøjder er jo en ting, der ofte er til diskussion. Fordi hvor kan man falde fra, og hvor langt kan man falde ned? Og det er jo producenters gode ret at producere produkter, som udfordrer børnenes evner. Og som udfordrer mængden af faldunderlag. Ved at udforme produkter en lille smule anderledes, kan man faktisk undgå mange faldhøjder. Da faldhøjder bare måles lodret. Og har man ingen lodrette flader, som man kan falde ned fra, så har man heller ingen faldhøjde. Så derfor er det ofte producenter, som bevæger sig på
kanten, kan man sige, af standarden, som er i stand til at udfordre faldhøjde. Men der findes bare én standard i Europa. Ja, nogle flere, som har noget spørgsmål om bredden med? Dere? Jeg tænkte lidt på KORK som faldunderlag. Vi har hørt med, at det kan virke som en lovende alternativ til gummiunderlag. Men findes det nogle potentielle bakside, nogle ulemper at bruge det? Vi har hørt en del om potentielle ulemper med gummifaldunderlag, så jeg kan kjøre på det. Godt spørgsmål. Noen som føler kan svare på det? Man kan sige, at det som er ulempen præcis nu, er at der findes jo ikke så mange data, så meget statistik på brugen af kroppen i Norden, altså i vores klima. Og så findes der selvfølgelig den sidste udfordring med kroppen, er jo limen, som vi anvender. Den lim, som bliver anvendt i dag, er den samme, som bliver anvendt til gummiblanding. Vi er ganske langt med forskning i forskellige typer lim, som er plantebaseret i stedet. Men holdbarheden kommer vi ikke over 2-3 år, som det er for nu. Og der bliver investeringen for stor i forhold til, til holdbarheden. Men jeg tror, at vi arbejder worldwide på at finde mere plantebaserede produkter, hvor vi har mindre giftstoffer. Det er det største, tror jeg, lige nu. Ja, da har vi tid til kanskje et spørsmål til, hvis noen som har det. Er det en kommentar? Ja. Ellers på et bladpark idrett, altså her sitter vi jo mange ulike yrkesgrupper og mange ulike interessegrupper, og her i Oslo i hvert fall, så er det jo press på arealene, så det er jo en ting som allerede har vært nevnt. Vi må være klar over at vi må sikre sikre areal for barn og fysisk utfoldelse. Det betyr at enkelte går glipp av solgte kvadratmeter, for eksempel. Ting fortettes, det er ulike interessegrupper, og vi må ikke ha en situasjon hvor det blir snakk om hvor mange ekstra leiligheter får vi solgt, eller hvor høyt kan skolebyggene være, sånn at ikke sola slipper til nede i utområdene, og vi ikke har arealer til et variert terreng. Og at det ikke må falle ned på at det blir økonomi kontra drift, kontra kvalitet. Vi vet at det er mange ting som ikke er bra av det vi bruker produktene i vårt lekemiljø. Vi ønsker variasjon, vi ønsker tilrettelegging, vi ønsker at flest mulig skal ha flest mulig valgmuligheter. Det trenger vi areal, og da må vi i større grad kunne snakke sammen og sikre at det kommer inn i krav i et mye større helhetlig perspektiv. Takk, det var en veldig fin avslutning kommentar der. Jeg tror vi er litt dårlig gjennom, så da kanskje vi skal bare ta og gi litt oppmerksomhet til den som har tatt tid til å komme hit i dag og gå ut foredrag for oss. Da har Marit en bøker og lyst til å dele ut i leder av året. Og ikke minst, tusen takk til alle dere som tok turen hit. Kjempeflott å se så mange interesserte temaer, og tusen takk til dere.